seks fra Brumunddal til Hamar. Det er gått, skal vi se, på klokken 15. Ja, 14,5 kilometer nå. Jeg synes bare dette her var så magic. Med liksom denne utrolig fine grusveien fra Brumunddal til Hamar. Men jeg har gått litt opp på pilgrimsløypen, men jeg slapp meg selv ned her for å spare noen kilometer. Ja. Setter stor pris på alle som heier på meg. Jeg skriver det. Det er så kult, for jeg får faktisk litt energi av det. Ja, fordi det krever jo noe å gå her. Det er jo litt skrullete, men det er en gøy ting. I dag hadde jeg faktisk bestemt meg for å bo på campingplass. For jeg vet ikke om jeg tør å vil campe her. Men før i dag, når det var litt vær, har vært veldig av og på, men jeg orket ikke betale kjempe mye for å bo i Hamar. Så da ville jeg bo på campingplass. I og med at jeg har fått meg hansker og det hele nå. Men den campingplassen åpnet jo ikke før 1. juni. Det var bare hytter for. Så nå skal jeg bo på sånn megasilsøkere, vi må inn på mottak. Sånn er det bare. Bare jeg er sånn, vet du. Bare inn på mottak, helt ned til Roma. Ja, ja. Nei, men, ok. For å sjangle inn de siste kilometerne, det er vel 5 igjen eller sånt. Bruker vel en god time på det. Det er jo ingen som venter på meg, så jeg har jo en verdenstid, det er jo bare sånn at jeg ikke rekker i butikken noen øl engang, så det er jo bare å, det er jo bare å skille. Så det, jeg er spent på det der i mottaket, for det ligger ut på en odde da, så dette kan være veldig kult.